Same. Må tro hva som skal til for å bli det. Tro om det er noen samer der inne. La oss gå og se. Å, der er det jo noen samer. Hei! Bores. Bores. Og mamma er Marius. Sara. Mona Melle Amalia. Sara. Ja. Bare sett deg. Takk. Hvem er dere? Vi er samer. Åja, ja. Dere var så fine i dag. Er dere alltid så pynta? Nei, i dag er det samedagen. Åja. Ja, gratulerer med dagen. Lykke og beivin. Ja. Takk. Mm. Det, er det, det er det man sier på samisk. Ja, lykke og beivin betyr gratulerer med dagen på samisk. Ok. Mm. Virkelig være same. Jo, man kan være same hvis man føler en tilhørighet som same, eller om man, om man for eksempel snakker språket, eller har familie som snakker språket. Ok. Eller er samisk opprinnelig. Ja. Ja, man kan for eksempel være oppvokst i Oslo, for eksempel, og ha bare ikke noe tilhørighet til samisk, men så plutselig bestemmer du deg for å flytte til for eksempel Finnmark, der det bor masse samer. Og da har du masse samisk kultur rundt deg og miljø, og kanskje du bestemmer deg for å lære deg språket. Og hvis du da føler en tilhørighet til samisk, selv om du ikke har noen forfedre eller noe sånt som er samisk, så er du samisk. Eller kan si at du er samisk da. Ja, okay. Ja, fordi jeg har alltid hatt lyst til å være same. Åja, du har hatt lyst til det? Ja. Åja. Det var kaldt. Ja, det var litt kaldt. Hvor fyr er? Ja. Ja. Hvor er du fra da? Jeg er fra Tromsø. Åja, du er der. Ja, der har jeg jo litt familie og sånt da. Ja, ja. Mm. Du, Sara, kan du komme hit litt? Ja. Jeg hørte at du hadde lyst til å være same. Ja. Ja. Du vet at det finnes ingen regler på hvem som får lov å være same. Så jeg kan være det da? Du kan være det. Det er helt opp til deg om hvordan du definerer deg i dagliglivet. Ja. Men hvis du har lyst til å stemme ved sametingsvalget, så er det imidlertid ett krav til deg. Det at du må være innført i Sametingets valgmanntall. Og da må du ha fylt over 18, og du må ha erklært deg selv som same. Okay. Og et krav til som stilles til deg, det er hvis du vil stemme ved Sametingsvalget, da må du enten ha samisk fremmedspråk, eller så må en av forfedrene dine ha det, eller så må du være barn av en person som står i samemanntallet. Ok. Mm-hmm. Ja. Marius, jeg tenkte å gå litt ut og mate reinene. Ja, jeg blir med. Ja. Ja. Har du lyst til å være med, ja, Sara? Ja, det vil jeg gjerne. Ja, så får du se det litt. De er noe små, de da. Ja. Hvorfor har dere egentlig forskjellige farger på koften? Nei, fargene på koften får man egentlig velge nesten litt selv. Men alle i min familie har i hvert fall rød kofte, eller sånn her farge. Mens selve sånn symbolene her er liksom hvor man er fra. Så min kofte er en lulekofte. Ok. Og min kofte er fra Finnmark i Karasjok. Ok. Mm. Ja. Ja. Du, Marius, kan du fortelle kort om opprinnelsen til 6. februar? Ja. For 103 år siden, den 6. februar 1917, så ble det arrangert et samisk stormøte i Trondheim. Det er dette møtet som er grunnen til at vi i dag feirer Samefolkets dag. Når vi i dag minnes dette første møtet, er det en kvinne som står igjen som en sentral skikkelse. Og det er jo Elsa Laula Renberg. Hun arrangerte møtet og samlet på et forunderlig vis myndighetene, samene og andre nordmenn. Og temaet på dette møtet var samenes rettigheter.
Før dette var også aktiv og drev den første samiske organisasjonen på norsk og svensk side. Hun jobbet for samiske rettigheter, for at samiske barn skulle lære samisk på skolen, og for at reindriftssamene skulle beholde sine rettigheter. Hun stiftet også verdens første sameforening. Nasjonaldagen til samene ble vedtatt i 1992, og ble for første gang feiret i 1993, mens i 2003 ble det en offisiell flaggdag i Norge. Lykke, babyen!